Fjerde trådløse filmsnutt om trådløse sensornettverk. Og hva er det som er spesielt med de? Jo, i forhold til andre sensornettverk så er effektforbruken kritisk. For mange av de går jo på lav energikilde, enten at de er batteridrevet, det batteriet skal jo da vare så langt, så lenge som mulig, eller at de henter energien sin fra solceller, kinesisk energi, et eller annet annen form termisk energi for eksempel. Og da er det høyt fokus på lavt forbruk for disse. Evne til å takle feil på node. Det betyr at enten at hvis du har et nettverk sånn som det som er vist i figuren her, hvis for eksempel den noden der skulle dø, at nettverket allikevel kommer opp og går ved at man finner en annen vei til målet. Og eventuelt at hvis den noden der skulle feile, at prosessen fungerer like bra som det. Hvis den noden her feiler, så kanskje den noden her tar over jobben og sørger for den temperaturmålingen, eller hva det måtte være for noe. Så er det nodemobilitet, og her står noe nodemobilitet. Det vil si at disse nodene her, de kan bevege seg innenfor nettverket på et eller annet vis. Men vi ser ikke for oss at den noden her går ut og reiser til andre byer og andre land, og så kommer tilbake igjen. Da er det annen form for nettverk vi snakker om. Så trådløse sensornettverk er innenfor ett LAN, kan du si. Skalerbart, at vi kan legge til flere noder etter hvert. At vi skal tåle røffe miljø. Dette er... kan være fabrikkområdet, det kan være mye elektromagnetisk støy her, det kan være utendørs, og så videre. Det skal være enkelt å sette opp og bruke, så det ikke skal kreve enormt mye opplæring å få det her til. Og optimalisert på tvers av lag i OSI-modellen betyr at man skal kunne ha noder av forskjellige fabrikanter av forskjellige typer, og utstyret ikke nødvendigvis at alt kommer fra samme leverandør. Med andre ord, at det ikke nødvendigvis er proprietært. Så blir det et lite sidesprang om ISM-radiobånd. Fordi hvis jeg skal sende eller motta ved hjelp av radiosignalet, så må jeg ha en lisens for den frekvensen. Så for eksempel gamle FM-båndene, hvor NRK P3 for eksempel, de sendte vel på 99 MHz. Og hadde lisens på å bruke den frekvensen der. Og det påstår Teletilsynet i Norge som sørger for den lisensieringen og styrer den. Og for eksempel så er det jo nyttig at ikke jeg finner på å lage utstyr og sende og motta på de frekvensene som nødsambandet bruker for eksempel. At forsvaret kan ha sine egne frekvenser og få ha de i fred. Men så er det altså noen frekvenser som er såkalt lisensfrie, og de er lista i den lista her sånn, hvor vi for eksempel kanskje kjenner igjen 2,4 GHz, som da er det som typisk brukes på Wi-Fi og blåtann, for eksempel. Det betyr at innenfor de lisensfrie frekvensene, så kan hvem som helst lage utstyr, hvem som helst kan sende på disse. Det eneste begrensningen, det er sendestyrke. Så man trenger altså ikke lisens for å få lov til å gjøre det, men du kan ikke drive og sende med så kraftig signal du vil. På mottakersiden så må man som bruker akseptere at signalet kan bli forstyrret ut av andre. Du kan med andre ord ikke saksøke naboen din hvis han skulle velge å sende på samme frekvens som du holder på. Hvis for eksempel det viser seg at når du åpner garasjeporten din, så går naboens garasjeport også opp. Det er ubeleilig, men det er bare en del av den aksepten vi må leve med når det gjelder bruk av lisensfrie frekvenser. ISM var opprinnelig en forkortelse for Industrial, Scientific og Medical, men nå er det rett og slett et begrep for alle lisensfrie frekvenser. Applikasjoner utallige. Trådløse nettverk, døråpnere, garasjeportåpnere var nevnt, leketøy, fjernstyrte fly for eksempel, er jo innenfor dette.
og ikke minst sensornettverk. Så det, de bruker også de samme frekvensene. Og 2,4 GHz, og så har vi også 5 GHz-båndet, som er kjent fra, også er kjent fra Wi-Fi. Eksempler på trådløse sensornettverkstandarder. 802.11, det er vanlig trådløst LAN-standarden. Blåtann er for så vidt også den standarden vi kjenner fra privatutstyr. Men industriell blåtann har en noe lengre rekkevidde. Og så har du noe som heter VPAN, og så har du PAN står egentlig for Private Area Network, som er noe mer begrenset enn et WAN, som står for Wide Area Network. Så vi kan tenke oss PAN-utstyr som er på pulten. Og VPAN, Wireless PAN, er altså da for sensornettverk blant annet. HART staves ikke på samme måte som det engelske hjertet, men det er Highway, et eller annet forkortelse som det står for. Finns i en kablet variant, og finns også i en trådløs variant, Wireless HART. Og så har du Zigbee på slutten der, sånn. De som har laget denne tabellen her har vel egentlig brukt VPAN som en referanse, og de har sagt at for eksempel kost og kompleksitet, så har de kalt den 1, så mener de at Wi-Fi er 50 ganger mer komplekst og kostbart, blåtann er 10 ganger mer komplekst og kostbart, Wireless HART er mange ganger mer komplekst og kostbart, og så videre. Og så samme når du kommer til kraftforbruk, så har de sagt at ok, den Wi-Fi-en 1-5 ganger mer, 1-10 ganger mer, 50-100 ganger mer, og 100-700 ganger mer. Så, altså, og da er det snakk om varigheten, levetiden altså. Så 1 er et dårlig tall, 700 er et meget bra tall, så Zigbee har enormt lang levetid i forhold til til VPAN. Størrelsen, den er minst, og den her, de to her er størst i størrelse. Og det, da er det altså da den trådløse enheten som må til for å få disse trådløse sensornettverkene til å fungere. Rekkevidde, 10 meter, 100 meter, 10-100 meter, og så videre. Og data throughput, hvor mye, hvor fort kan du kommunisere. Det var et litt pessimistisk tall, 11 megabit per sekund. Det er kjappere på 802.11 i vanlig private nettverk, men på industriell standard så bruker vi kanskje en litt lavere hastighet. 500 megabit per sekund på Zigbee og 0,25 megabit per sekund på VPAN. Det i seg selv er mer enn raskt nok til å få overført for eksempel noe temperaturdata, men hvis du går tilbake igjen et par bilder og ser på den figuren her, så ser vi at hvis disse blir satt opp i et type nettverk hvor de ruter hverandres data, så hver av disse her er en frittstående sensor, så det her kan for eksempel være en temperatursensor, det kan være en trykksensor, det kan være en flowsensor, og så står de og ruter data for hverandre. Så denne temperatursensoren mot slutten her, den vil også måtte sende videre data fra alle andre sensorer som den er kjedet opp med. Så derfor så kan det være en fordel med en litt høyere datarate enn bare det den trenger for å overføre egne temperaturdata.